Hvis det hadde vært en Hollywood-laget film da, om fotball, og vi hadde sett på dette, så hadde vi sagt etterpå at det var så overdrevet at det var ikke artig å se på filmen, for det var så teit. Men her var den overdrevne virkeligheten, var faktisk virkeligheten. Åh, jeg kjenner pulsen like mye nå, ass. Fy faen for et drama. Det helt sjukt. Så Nordli gir seg som Sandefjord-trener ved sesongslutt. Nei, The Terminator valgt til Californias nye guvernør. Trener og tidligere Vålerenga-sjef Tom Nordli er sikker i sin sak. Gamleklubben er best uten Kjetil Rekdal. Har du vurdert om du skal gå av som Vålerenga-trener? Nei, jeg synes du er feil. Men i halvete! Vålerenga på kvalifiseringsplassen når tre runder gjenstår. Altså, sesongen var en katastrofe. Vi var bare dårlige. Til Rekdal og Vålerenga kjemper en desperat kamp. Saddam på vei ned fra sin sokkel. Det ble en svært dramatisk avslutning på årets Eliteserie. Veldig kjedelig også for Vålerenga som tapte 1-3 for Brann. Og nå må spille kvalifisering mot Sandefjord. Nå møtes Kjetil Rekdal og Sandefjords Tom Nordli i to kvalifiseringskamper. Jeg har vært i to kvalifiseringer før. En med Vålerenga tapp på bortemål og en med Sandefjord og tapp på en feil dommeravgjørelse. Så det ble helt uaktuelt å tape en gang til. Nå må vi spille to vanskelige kamper. Eneste jeg husker fra kampen at Freddy hadde en stor mulighet som han ikke setter. Jeg bommet på tidenes største målsjans, tror jeg. 33 minutter og Kjetil Rekdal med kanonskudd. Freddy Dos Santos klarer ufattelig nok å bomme på mål. Det er så mye på spill her. Stemningen, som dere sikkert hører, er elektrisk. Og direktør i Vålerenga, Kjetil Siem. Hvor mye står på spill for dere her? Forklar det. Alt hang egentlig i den, det resultatet i den kampen. Så. Her var det, dette var domme da, rett og slett. Vålerenga var på vei ned i Adecco-ligaen med en økonomi som var katastrofal. Vi var vel innforstått med at hvis vi rykker ned nå, så har vi ikke noe jobb å gå til på mandagen. Denne mannen har vært med i mange, mange viktige kamper, spillende trener Kjetil Rekdal. Du føler jo et vanvittig press da, når du har på en måte ansvaret for den sportslige biten, når du ender opp som du gjorde. Fredrik Thorsen angriper på Sandefjord med fortid her i Vålerenga. Tom Nordli, Sandefjord-trener, det må jo være litt spesielle følelser for deg. Du er et følelsesmenneske, det har vi sett før. Nei, det er jo en sånn surrealistisk opplevelse. De synger «Nei, så tjukt det har blitt med oliver», så jeg tror jeg bøy på en stor mage. Plotta den litt der, og det var sånn der, alle var overnervøse. Vi er altså inndørs i Valhall, der utgangspunktet er krystallklart. 0-0 i første kamp, skulle Sandefjord score, så må Vålerenga opp og score. Blir det 1-1, så rykker Sandefjord opp. Her har Jonny Ditlevsen blåst i gang. Startet dårlig, så da er det mildt. 6 minutter var det vært. Og andre hjørnespark. Det har vi sett. Og den er lei! Og det er scoring! Det er scoring, og det er Trym Bergmann som gir Sandefjord 1-0. Sandefjord i tippeligaen. Jeg var jo irritert på det målet, for den kålen går rett over hodet mitt. Det raste jo verden sammen. Ræva. Det var helt forferdelig ræva. Grusomt. Hele kampen var et helvete. Verst mulig start for Vålerenga dette her, som får frispark i fin posisjon. Det var ikke noen tvil om hvem som skulle ta det frisparket. Rekdal har en slags avgjørende hånd om det som skal skje ut på her. Han er fus i alt. Ja. Det var fast for Vålerenga på den tiden, at det var at I skulle ta alt som var av dødballer. Så vi hadde bare å forsvinne ut av synet alle vi andre, og la han få så konsentrere seg. Jeg likte det veldig godt, det å være ute på der. Det er sånne øyeblikk du trener for, og det er sånne øyeblikk du husker, og det er sånne øyeblikk du har veldig lyst til å være med på. Ja, da tenkte jeg faktisk at, nei, nå skjer det. For han er, altså si hva du vil, altså, han er ekstrem, altså fokusert, går inn i bobla, så det er straffespark, det er frispark, det er avgjørende. Han er jo laget for noen store anledninger, det er jo ingen tvil om. I kommer nok til å prøve. I er presset nå. Det ligger han! Og Rekdal skårer! Rekdal gjør det selv! Rekdal
skåring! Hvilken anledning! Han skårer når det må skåres! Kjetil Rekdal! Vi tenkte vel at vi måtte fortsatt ha et mål til. Bjørntvedt dytter bare over henne. Rekdal. Bra slått frispark. Den lei, og det kjempeskåring av Piroja! Gjør 1-0! I legger opp til 2-0! Vålerenga har snudd fra 0-1 til 2-1! Det var så godt å se at han stanga inn den, og det jubelløpet hans da. For han løper sånn gjennom hele Valhall i slalom oppover. Altså, det var så deilig. Ja, det så mye tanker som flyr gjennom hodet ditt, og alle på tribunen hetsa meg. Og dette her, mine damer og herrer, det betyr at nå det Vålerenga som beholder plassen i tippeligaen. Sandefjord må score. På tiden så vet jeg at det ikke avgjort eller noe. På ingen måte viste det seg da. Mot Isaksen, der Piroja målskåreren. Opp sånn! Det straffespark, tror jeg! Det straffespark! Hva gjør Piroja? Rett fra scoring river Samuel Isaksen over ende! Og Piroja hadde jo flaks som ikke ble utvist. Han tok jo litt tak i trøya på han. Og det koker i Valhall! Jeg har ikke tvil om at det rødt kort i tillegg til straffe, men de rutinerte. Hagen, Håvi, Jallan, Rekdal. De overfaller jo Ditlevsen som fra før hadde 190 puls og dirrende lepper. Du ser hvordan han måten han faller på. Det er en bra tag i trøya. Ja, det straffespark. Det en soleklar straffe. Han hadde aldri klart å falle på den måten hvis ikke han ble dratt ned. Og kan han utligne! Og han skårer! Trym Bergmann for andre gang! Fantastisk! Det 2-2! Sandefjord i tippeligaen! Da har vi to bortemål. Og vet vi greier oss mye vårt, men allikevel så jeg tør ikke legge oss ned og forsvare dette her. Og så det duket for Magic da. Magic Thorsen. Fredrik Magic Thorsen. Som har da blitt avskilt av Vålinga noen år før. Og ekstremt innbytt på at han skal ta igjen. Fredrik en herlig fyr, men det var vel noen som sa at det like vanskelig å spille med en som å spille mot den. Han fant på så mye egne ting, og kreativitet og skjøyten ingen andre ville skyte. Ballet inn i feltet, fin lengde på ballen. Thorsen. Åh, går rett inn! Han går rett inn! Fredrik Thorsen! Det som Thorsen gjør 2-3 ganger i året, så de 10 andre oppe i klokka. Det bare ekorna sitter. Jeg tenker ikke noe annet enn at det der er helt sinnsvagt, egentlig. Det et gulltreff! Ta ballen på halsbretten og kliner til han. Går klin i krøsset. Det får han priset. Det et kjempetreff! Jeg er sikker på om han har stått der fra da til nå i 10 år. Så han aldri greide å gjøre det en gang til. Han får den sinnssyke treffen. Vålerenga må score 2 ganger! Hold dere fast! Da var første gang jeg sånn mentalt i noen sekunder var nede i første versjon. Så den satt, og da var det 3-2, og da skal vi liksom være litt forsiktige og ri det inn til pause, da. For det ikke så lenge til pause. Og så Vålerenga trykker på nå i sluttsekundene av første omgang, så det venstre foten Rekdal. Tar med Håvi. Overlegget ikke gærent det. Og her Jallan. Det går for smått dette her. David Hansen også, og det en mur, og det et skåring! Det David Hansen! Utligning til 3-3 på overtid i første omgang. Målorgen tar ikke slutt! Her sier Ditlevsen at det pause etter en forrykende første omgang. Vålerenga 3, Sandefjord 3. Og trua var der, altså. Det var helt elektrisk i garderoben, så det du behøver ikke motivere, du måtte roe ned. Snart 12 minutter ut i andre omgang. Det står 3-3, Boltoff opp, og det holder han går inn! Men det første som slår er jo at vi har nok en innøvd dødball. En corner. Som Trym Bergmann lager sitt tredje mål og bare rygger ut, og Boltoff går rett i sin egen spille. Han går inn, jeg tror det annullert! Jeg tror det annullert! Jeg tror dommer annullerer! Trym Bergmann! Skulle han da score sitt tredje? Nei, sier dommer! Noen dømmer angrep på keeper, noen dømmer ikke. Hadde de godkjent målet, så tror ikke vi kunne vært fryktelig sinte. Situasjonen sett bakfra. Vi visste med en gang at dette var det var ikke noe grunn til å annullere.
Vålerenga må ha en scoring for å berge plassen i tippeligaen. Så går jo tida. Tida går, og du ser opp på den klokka. De nervene som var da, det ble nesten slutt på synginga, for det var ingen som greide å synge. Du står jo bare og du vet ikke hvor du skal gjøre. Det er ingen som har lyst til å gå hjem, men det kan du jo ikke. Så prøver du liksom å dra i gang i stemning, men folk er jo, det er hver mann for seg, altså. Skal Vålerenga komme tilbake enda gang? Kjetil Rekdal for langt bakpå spillende trener og slår oppgitt ut med armene. Jeg tror nok det var ganske belastende. Jeg vet at far min var jo på kamp, han forsvant ut av hallen når det var at 10 minutter, han orket ikke å se på meg. Nei, jeg satt og så opp på klokka. Da sitter jeg og tenker på at hjemme så er det 40-50 gjester som skal feire madammen sin 30-årslag. Jeg har kjøpt en ring som jeg skal fri. Veldig bra timing. Den ringen kan du bare kaste til dundas. Med tilleggstid så er det cirka 10 minutter igjen i Valhall. Vålerenga må ha en scoring for å berge plassen i tippeligaen. Jeg husker at de får et billig frispark. Okay. Nå må Rekdal være presis. Så er det Rekdal igjen, så tenker jeg sånn at han kan vel ikke score to. Du tenker, ikke skyt da, Rekdal, for du greier ikke to ganger på rad, liksom. Kjetil Rekdal, viktig frispark, prøver igjen, tverrligger! Opp gjennom livet så er det en del sånne øyeblikk som brenner seg fast. Og så er det et undervurdert moment som er helt avgjørende i den kampen. Dette er et sånt øyeblikk som jeg aldri kommer til å glemme, og som vi prater om i dagesvis etterpå. Og det er Jonas Krokstad, hvis du ser på, se hvor langt han hopper bakover. Og så klarer han å komme opp i en huddel som han på en måte rygger inn i det. Og offrer seg for å hente ballen tilbake til David Hansen. De frispar prøver igjen, tverrligger, Rekdal lukter scoring, og her David Hansen! David Hansen! Vålerenga har snudd det! Det mangler bare at taket letter i Valhall! Du, det er nesten nærdående opplevelse, ikke sant? For folk ramler jo over hverandre, og det er helt kaos, og det er... Det er så lettelse. Altså, det er mer enn glede, så er det så lettelse. Og så kommer realitetene inn at faen, kampen er jo ikke over. Og det er jo nok at de skårer en gang til. Og da er det nervøsiteten som kommer tilbake og bare gitt liksom sånn. 3 minutter igjen nå! Og så var det jo den situasjonen som ble mest omtatt av alt da. Boltoff og Magic igjen. Skjer jo det som tror at vi er nede igjen, da. Strekker seg og smiler lettet ut i det der 2 minutter igjen. Hva er det som skjer her? I alle dager. Skal vi jobbe oss frem til dette, så skal vi rotere bort på en sånn sur, det går ikke an. Det er blåst. Han hindrer noe, ikke? Han er jo en meter eller to fra. Han spiller nett i beinet på han. Han tar banen og skår og får gult kort. Jeg er fortsatt ikke den dag i dag sikker på om han gjør rett. Og så annerleder han vårt andre mål. Jeg mener at det er farlig spill. Det kan godt hende til noen andre som mener at det ikke er det. Straffesituasjon med rødt kort. To annerledninger. It's not meant to be. Så kan Tommy Edvardsen og Jonas Krokstad definitivt avgjøre dette. Krokstad her. Fin dragning og skyter og Vålerenga har berget plassen i tippeligaen. Innbytter Jonas Krokstad. Avgjørelsen er definitiv. Vålerenga opp i 5-3. Saken er endelig avgjort. Men da var det over. Så da husker jeg bare la meg rett ned og... Så var det tak i lite sekund. Ingen er mer personlig lettet enn Rekdal nå! Vålerenga, tippeligaen, også år 2004! Du kunne nesten tro du hadde vunnet VM-finalen. Det liksom, du kan ikke tenke deg noe større hele livet akkurat enn der og da. Det var bare Sandefjord. Var sånn, yes, nå har vi greid det. Nå er vi liksom faktisk verdens beste fotballlag. Ja, det var helt fantastisk. Jeg tror den følelsen aldri kommer tilbake, og jeg håper, for det er ikke sikkert man overlever en gang til. Det er altså det sykeste
jeg vært med på. Det disse timene der. Aldri før, aldri etter. Kommer aldri til å oppleve noe så sjukt. Å, fy faen. Men jeg sitter og griner, vet du. Faen meg i 2003. Det over 10 år siden. Herre Jesus Kristus. Nei, jeg lærte det at du må være så dyktig at ikke flaks og uflaks får stor betydning. Og dette er såkalt kjente bildet av meg og Reka etter kampen der. Jeg trodde at han sa vi klarte det, men han faktisk sa jeg klarte det. Han prøver å nekte på det nå, men det, han sa jeg klarte det. Det er typisk Kjetil Siam historie å vri det til, slik at han skal ha en god historie å fortelle på andre sine vegne. Jeg vet jo med meg selv at jeg sa vi klarte det. Han fortjener all honnør, men han kunne sagt vi da. Men han bruker å dra den historien her, og alle ler jo selvfølgelig. Det er jo, han er flink til å fortelle forvridd historien, sier han, altså. Ja, men det er Reka, det, og det er sånn Reka skal være. Det er helt bra, det. Hvorfor du fikk ja her, hva skjedde? Jeg fikk ja, så jeg hadde flaks der, så da var alle brikkene på plass.